Velkommen til Miraklet er ditt. Mitt navn er Svein Magne Pedersen. Jeg er evangelist og daglig leder i Misjon Jesus Leger. I min tjeneste som evangelist har jeg i over 40 år presentert Jesus som frelser og helbreder. Bibelen beskriver Gud som miraklets Gud. Hvis du skulle ha fysisk eller åndelig behov, vil dette programmet passe godt for deg. På slutten av programmet vil jeg be for deg som er syk og trenger helbredelse. Jeg vil også be en bønn for deg som trenger å få nærkontakt med Gud. I dette programmet skal vi også få se at Gud gjør mirakler i dag. Vi skal få møte en dame som ble fri for smerter i beinet. Og husk, du kan se våre programmer på internett. Vi blir glade for at du tar kontakt med oss. Adressen finner du på skjermen. I dag vil jeg presentere boken «Snart kommer Jesus, Guds plan for endetiden». I en kaotisk verden, hvor det som har vært sant og rett blir rystet og forandret, spør mange seg selv, hva betyr dette? Hvordan vil dette ende? Finnes det svar på verdens problemer? Her er noe av innholdet i denne boka. Endetidstegn. Når kommer Jesus? Hvordan kommer Jesus? Skal menigheten gå gjennom den store trengselen? Israels plass i endetiden. Krigene som skal komme. Fakta om antikrist. Tusenårsriket. Verdens ende. Himmelens herlighet. Og mye, mye mer. Ta kontakt, så skal vi sende boka til deg. Vi utgir også et blad som heter Legedom. Her kan du lese hvordan Gud har forvandlet mange mennesker gjennom et mirakel. Du kan lese mer om arbeidet vårt, og veien til frelse blir også klart presentert. Ta kontakt med oss, så skal vi sende Legedom til deg. Hver dag får vi i Misjon Jesus Leger en rekke brev, mail og telefoner. Noen av brevene kan du se her. Mange ønsker å få forbønn, og mange vil fortelle at de har blitt helbredet. Med meg i studio har jeg min kone Solveig. Hun har med seg noen vitnesbyrd fra mennesker som er blitt helbredet. Det første vitnesbyrdet handler om en ung dame som hadde lungekreft. Min venninne på 29 år begynte å bli tungpustet og hostet opp blod. Legene fant ut at hun hadde lungekreft. Hun gråt da hun fikk vite resultatet. «Jeg ringte til deg for et par måneder siden, og du ba for henne. Straks sluttet hun med å hoste opp blod. Nye røntgenbilder viser at hun har blitt helbredet for kreft. For ikke lenge siden fikk hun brev fra sykehuset som fortalte at hun ikke lenger hadde lungekreft. Nå har hun fått gnisten tilbake.» Takk, Solveig. Det var godt å høre. Det neste vitnesbyrdet kommer fra en som fikk en vanskelig beskjed fra legene. På sykehuset i Halden fant legene ut at jeg hadde en tumor i galleblæra. Jeg fryktet det verste og var ikke høy i hatten da jeg fikk høre resultatet av undersøkelsen. Legene satte dette opp som en hastesak. I min fortvilelse ringte jeg til deg og fikk forbønn på telefonen. Noen dager senere, den 12. desember i fjor, var jeg på sykehuset i Moss til en grundig undersøkelse. Etter undersøkelsen fikk jeg snakket med overlegen. Han smilte og sa til meg, «Vi kan ikke finne noe som feiler deg. Du er frisk!» Jeg ble ubeskrivelig glad over å høre dette fine resultatet. «Takk for at du ba for meg. Gud har helbredet meg.» Fantastisk! Dette vitnesbyrdet kommer fra en med hørselsproblemer. I 4-5 år gikk jeg med en plagsom, konstant øresus. Da du var gjest i et TV-program for noen år siden, la jeg en hånd på fjernsynet og den andre på det ene øret. 2-3 dager senere oppdaget jeg at susen var kommet bort, og den har ikke kommet tilbake. Gjett om jeg er glad. Takk, Solveig. Det var godt å høre. Og husk, kunne Gud helbrede disse?
kan han helbrede deg i dag? Finns det løfter i Bibelen som støtter opp om tanken om åndelig forebygging av sykdom og lidelser? Eller kan vi bare be om å bli helbredelse når vi er blitt syke? Det med glede, jeg kan si ja, det finns løfter om beskyttelse mot sykdom. I 2. Mosebok, kapittel 23, vers 25, sier Gud: «Dere skal tjene Herren deres Gud, og han skal velsigne ditt brød og ditt vann. Og jeg vil holde sykdom borte fra deg.» Gjennom sin kraft kan Gud gjøre det slik at vår tids forurensning og smittsomme sykdommer ikke skader kroppen vår. Han vil holde sykdom borte fra oss. Vi snakker her om en åndelig forebygging av sykdom gjennom Guds kraft, utløst gjennom forbønn. Da Israel var i fangenskap i Egypt under farao, lot Gud sende 10 straffedommer over landet. Men der jødene bodde, i Gosen, kom ikke straffedommene. Gud bevarte sitt folk. Da de vandret gjennom ørkenen i 40 år, bevarte han dem slik at deres klær og sko ikke ble utslitt. Dette forteller at Gud har tilgjengelig en kraft som kan bevare. Men det skjer ikke automatisk. I Salmenes bok står det en interessant bønn. «Min Gud, ta meg ikke bort midt i mine dager.» Her er det en bønn om å få leve et langt og godt liv. En bønn om ikke å dø for tidlig. Her lærer vi at vi ikke skal ta det for gitt at Gud skal holde sykdom borte fra oss og gi oss et langt liv. Det er ikke noe automatisk i det. Vi må daglig be om at Guds beskyttende kraft skal ha sin virkning på våre liv, slik at vi kan få leve et langt og godt liv. Da kan også Gud oppfylle sitt løfte. «Dine dagers tall vil jeg gjøre fullt.» I Fader vår lærer Jesus at vi kan forebygge og be om beskyttelse mot sykdommer og andre vonde opplevelser. Fri oss fra det onde. Jesus sier også at Gud kan beskytte oss fra ytre skadelige gifter. Om de troende, sier Jesus, de skal ta slanger i hendene, og om de drikker noe giftig, skal det ikke skade dem. Når vi ufrivillig kommer borti skadelige ting, kan Gud gi oss beskyttelse. En gang Paulus kom til øya Malta, ble han bitt av en giftig, livsfarlig slange. Folket på øya regnet med at han skulle falle død om med det samme. Men det skjedde ikke. Det Bibelen sier, men han ristet dyret av seg inn i ilden, uten å ha noe men av det. Folket på øya ble forbauset over det som skjedde. Gud hadde demonstrert sin makt over slangegiften. Han kan demonstrere sin makt over kjemikalier og giftstoffer i vann, mat og jord. Men han kan også bevare oss fra skadelige strålinger fra det er så mye av i vår tid. Apostelen Johannes er også opptatt av budskapet om å være beskyttet mot sykdom. Han sier: «Du kjære, jeg ønsker at du i alle ting må ha det godt og være ved god helse, liksom din sjel har det godt.» Dette indikerer at man tar vare på seg selv, særlig på det indre liv, nær kontakten med Gud. Bibelen sier: «Bevar ditt hjerte fremfor alt som bevares, for livet utgår fra det.» Mot slutten av dette programmet vil jeg be for deg som er syk, og om beskyttelse for deg som er frisk. Da Wenche Selstø fra Skogsvåg utenfor Bergen var 18 år gammel, ble hun utsatt for en skiulykke. Det førte til at hun skadet foten. I 41 år gikk hun med smerter uten at legene kunne hjelpe henne. Men under et møte jeg hadde på Bildøy i 2009, fikk hun endelig motta sitt mirakel. Du var med, Emil. Kom da. Ja, kom da.
Wenche Selstø fra Skogsvåg i Sund kommune utenfor Bergen kan i dag glede seg over å gå lange turer med hunden sin uten å ha vondt i foten. Slik var det ikke for noen år siden. I 41 år gikk hun med smerter. Skaden startet da jeg var 18 år i 1968. Det var en skiulykke. Jeg falt på ski, og så forstuet foten kraftig. Det var en påske. Og så ble jeg værende på fjellet, kan du si, uten å gå til lege. Så egentlig så skulle jeg jo sikkert vært tatt røntgen og gjort noe med den skaden. Så det tok jo noen dager før jeg kom til lege. Ble jeg i hvert fall tatt røntgen, men de gjorde ikke så mye mer med ankel, for det hadde gått såpass lang tid at de gjorde ingenting med. Så jeg har vært plaget med den ankel hele veien, helt siden jeg var ung. Så har det vært plagsomt. Det er den venstre ankel her da. Gjorde det vondt? Ja, det var kjempevondt. Ja, det var fryktelig vondt. Ja. Så det har jo ikke vært så vondt hele tiden som akkurat når jeg skadet meg, men det har vært smert i ankel hele veien. Det har hele tiden vært smert i ankel, og de siste årene ble det verre egentlig. Så det var akkurat sånn, kroniske smerter kan du si i ankel, i tillegg til litt hevelse da. Skaden skapte utfordringer i hverdagen, spesielt når hun var i aktivitet. Ja, det har jo vært utfordringer å gå med den ankel hele veien, for det har jo hemmet meg litt når du går med smerte, så er jo det hemmer jo seg selv, du blir jo sliten av det. Og de siste årene før jeg, kan du si, gikk til Svein Magne, så var det akkurat som murring og hele tiden ondt. Kan du si, sant? Så du fokuserer hele tiden, altså du kjenner hele tiden at foten er der, eller ja, og vondt hele tiden. Hvordan var det å gå turer med en slik ankel? Jeg brukte mye støttebander, ikke på ankel da. Og så var det ondere, kan du si, etterpå, at jeg måtte passe på når jeg gikk på tur og sånt, sant? At jeg ikke trødde skjevt igjen da. For det er jo veldig lett når du først har forstuen da. Så det har jo vært en hemming, ja, det har det. Og det har jo hemmet meg litt sånn med i forhold til sko og sånne ting også. Da. Altså hvis den skulle pynte seg litt, da, så har det jo hemmet å gå med litt fin sko og sånn. Det har det. Wenche kjente godt til Svein Magne Pedersen sin virksomhet, og visste at han var for syke. Nå ønsket hun selv å få forbønn. Han var jo mye på fjernsynet, sant? Og jeg husker eksmannen min, han brukte jo et program som han hadde, for han hadde skadet en ankel, og Svein Magne hadde et sånt bønneprogram på fjernsynet, så ble faktisk han bra i sin ankel også. Så det var litt spesielt da. Så det var via media jeg har hørt om Svein Magne, og jeg har brukt han mye som skrevet bønneemne inntil han via nettet. I 2007 reiste Wenche til Bildøy, der avisen Norge i dag hadde sin årlige sommerkonferanse. Der hadde Svein Magne Pedersen møte og ba for syke. Jeg hadde bestemt meg for at jeg skulle gå på det møtet og trekke meg en sånn lapp og stå i kø for å bli bedt for ankel. For at jeg tror jo veldig på at Gud kan helbrede, og har veldig respekt for Svein Magne og det arbeidet han gir. Da. Så jeg hadde veldig trua på at dette her skulle hjelpe. Så da satt jeg og ventet til det var min tur å komme fram, og han la hendene på ankel og ba for meg. Smertene forsvant rett og slett. Så han danste litt rundt med meg på gulvet, og tok bilder og ble intervjuet. Og siden den tid så har jeg ikke hatt smerte i ankel. Hva synes du om det som skjedde? Jeg synes jo, det er jo et mirakel. Det viser jo bare at vi har en levende Gud som jobber gjennom Svein Magne. Da. Så det viser jo at gjennom tro og gjennom bønn så kan Gud fortsatt helbrede og gjøre mirakel. Nå kan Wenche glede seg over å være i aktivitet uten å ha plager. Ja, da, jeg kan gå lange turer til fjell, så jeg har ingen hemming på ankel lenger. Ingen smerte i ankel lenger. Så den hemmer meg ikke lenger. Det gjør han ikke. Ikke smerte. Ikke hatt smerte. Det synes jeg er så fantastisk. Jeg gikk jo med de helt fra 1968 til 2009. Da.
Det er ganske mange år. Ja, det er det. Og Wenche oppmuntrer alle til å ikke gi opp, selv om de ikke har opplevd helbredelse i livet ennå. Tro på at Gud fortsatt kan helbrede. For da står det i Bibelen, og vi har lov å gå på løftene. Gå på løftene. Og Svein Magne kan jeg anbefale varmt. Jeg synes han gjør en kjempejobb gjennom Jesus, selvfølgelig. Så jeg anbefaler deg sterkt å gå på møte og bli bedt for å bruke Bibelen og trua si. Det er mirakelets tid er ikke forbi. Han er trofast. Gud er trofast. Sykdom og lidelser florerer som aldri før blant oss. Antall kreftsyke øker. Nye sykdommer dukker opp. Noen av dem finnes det ikke gode nok medisiner for. Som aldri før trenger folk å høre at Gud er deres lege. Han sier selv, «Jeg er Herren din lege». Selv kaller Jesus seg også for lege. Om seg selv sier han, «Det er ikke de friske som trenger til lege, men de som har det vondt». Jesus vil helbrede oss først og fremst fordi han elsker oss. Bibelen sier, «Og da han steg i land, fikk han se mye folk. Han kjente inderlig medynk med dem og helbredet de syke blant dem. Han helbredet alle syke da, og han ønsket å gjøre det samme nå, for han har ikke forandret plan og strategi. Men hva skal du gjøre for å ta imot helbredelse? Her er noen korte punkter. For det første, du må ha et inderlig ønske om å bli helbredet. Jesus spurte en syk, «Vil du bli frisk?» Dernest må du kjenne til løftene i Guds ord. Det gir deg en bibelsk rett til helbredelse. Her står det, «Og alle som var syke helbredet han». For det andre, du må fjerne eventuelle hindringer for din helbredelse. Ingen av oss er feilfri, men et utilgivende sinn med hat og bitterhet mot mennesker kan være et hinder. I Fader vår ber vi, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. For det tredje, du må ha en hjertetro. Det er ikke nok å tro at Gud kan helbrede deg. Du må tro at han også vil det. I Bibelen leser vi om en blind mann som kom til Jesus og ba om å få synet igjen. Jesus sa til ham, «Gå bort, din tro har frelst deg.» Og straks fikk han syn igjen og fulgte ham på veien. Mannen ble helbredet gjennom sin tro på Jesus. For det fjerde, du må ta imot helbredelse gjennom en trosbønn. Bibelen sier, «Og troens bønn skal hjelpe den syke, og Herren skal reise ham opp.» Ta imot helbredelse ved at du nå ber sammen med meg. Hvis du er i stand til det, kan du i tillegg utløse din tro ved at du legger din hånd mot min hånd på skjermen. Nå skal jeg be for deg. Vær åpen for et under. Takk, Jesus, for at du gjennom ditt ord gir oss tilbud om helbredelse. Takk for at du på korset betalte for alle våre synder og sykdommer. Nå bryter jeg sykdommens makt og befaler den å forlate den sykes legeme. Ryggplager, prolaps, slitasje, ischias, alle former for kreft, hørselsproblemer, angst og depresjoner, schizofreni og andre psykiske plager, grønnstær, gråstær, alle øyesykdommer, søvnproblemer, krystallsyken, ME, astma, plattfot, alle hjerteproblemer, kols, sukkersyke, fibromyalgi, leddgikt, Bechdrevs sykdom, Scheuermanns sykdom, demens, Alzheimer, ulcerøs kolitt, kronsykdom og alle andre lidelser. Takk for at du vil helbrede syke i dag,
enten det skjer straks eller det kommer etter hvert. Vi ber også at du beskytter og bevarer oss fra alle sykdommer og lidelser. Amen. Etter over 40 år i denne tjenesten er min erfaring denne. En helbredelse kan komme fort, eller den kan komme over tid. Og noen ganger må vi be flere ganger for at noe skal skje. Gi aldri opp. Ta kontakt med oss hvis du blir frisk, eller hvis du ønsker mer forbønn. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Til slutt vil jeg be for deg som trenger åndelig helbredelse. Du ønsker å få tilgivelse for dine synder og bli frelst. Det er fire ting du trenger å få vite for å kunne ta imot Jesus i ditt liv. For det første, vit at Gud er glad i deg. Bibelen sier, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Det er bare Gud som har en slik evne. Han elsker oss på tross av og ikke på grunn av noe vi har gjort. Dette til tross, vårt rulleblad er ikke godt nok for Gud. For det andre, vit at din fortid er et hinder. Vi har alle mange ganger brutt Guds bud om sannhet, kjærlighet og renhet. Gud er uendelig god, men han er også pinlig nøye, hellig og rettferdig. Bibelen skiller Gud som dommer. Som en jordisk dommer må også Gud dømme lovbrytere. Bibelen sier, han lar ikke den skyldige slippe straff. Man trenger ikke å være en stor forbryter for å komme under Guds dom. Om himmelen står det, og intet urent skal komme inn. Men den rettferdige Gud hadde likevel en løsning på vårt dilemma. For det tredje, vit at det finnes en redning. Guds eneste sønn, Jesus Kristus, var villig til å rydde opp i rotet. Han forlot himmelen og ble født som et menneske. Siden han var Guds sønn, kunne han leve et feilfritt liv. På slutten av sitt liv ble han fanget og dømt til døden, selv om det ikke fant noen skyld hos ham. Gud tillot det å skje, for han hadde en plan som menneskene ikke visste om. Mens Jesus hang på korset, brukte Gud Jesus som skyteskive for sin vrede over vår synd. Straffen over alle våre synder rammet ham, som var totalt syndfri. Bibelen sier, straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Etter 6 timer på korset døde han. I løpet av de timene gjennomførte Gud dommen over alle menneskenes synder. Like før han døde, sa han, det er fullbrakt. Gud har til fulle fått betaling for våre feiltrinn og synder. Jesus tok vår skyld, dom og dårlig samvittighet. Vi kan slippe straffen i helvete, borte fra Gud i all evighet. 3 dager etter sin død sto han levende opp fra de døde. Slik beviste han at han var Guds sønn. Takket være Jesu død på korset, kan vi motta benådning fra Gud. Men tilgivelse og frelse skjer ikke automatisk. Det er en viktig ting du må gjøre for å gå fri. For det fjerde, vit at du må ta imot Jesus personlig. Takket være Jesus er alle menneskene potensielle himmelborgere. Men bare et fåtall har tatt imot fribilletten til himmelen. Jesus sier, «Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham.» Det tar bare sekunder å be Jesus om å komme inn i vårt hjerte. Nå skal jeg hjelpe deg til å invitere Jesus inn i ditt liv. Be etter meg høyt eller stille. Jesus, jeg har syndet mot deg og trenger å bli frelst. Jeg tror at du på korset betalte for mine synder.
Du står opp fra de døde og lever i dag. Nå vil jeg vende meg bort fra min synd og be deg om å bli sjefen i livet mitt. Kom inn i mitt hjerte i dag og tilgi meg alle mine synder. Jeg vil leve resten av livet for deg. Takk for at du har frelst meg i dag. Amen. Gratulerer! Hvis du ba denne frelsesbønn, vil vi gjerne sende deg et frelseshefte. Vi har det på norsk og på flere andre språk, blant annet spansk, portugisisk, russisk og arabisk og engelsk. Ta kontakt med oss snarest. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Da gjenstår det bare å takke for i dag. Vi ses i et annet program. Gud velsigne deg.